Norges beste kommune. Neste kommune som har blitt testet er Aurskog-Høland. Kommunevåpen. En tømmersaks på grunn av skogbruk. 4 av 10. Turistattraksjon. Urskog Fort. Sånn turistattraksjonmessig er det et veldig koselig sted. Fint å gå rundt og titte litt. Noen fete kanoner hadde de også. 7 av 10. Hvis du vil at jeg skal sjekke ut flere kommuner, trykk på den abonneringsknappen her på YouTube. Akkurat der. Gatekjøkken. Jøse. Jeg gikk for en husets pasta. Atmosfæren var tipptopp. Og så hyggelig at de takker for besøket når man reiser. 7 av 10. Rådhus. Eneste jeg liker med denne hvitmalte sementblokken, er at de har slengt opp et stort skilt der det står Rådhuset. 3 av 10. Dette gir da Aurskog-Høland kommune totalt 21 av 40 mulige poeng, som gir Aurskog-Høland en 8. plass så langt i Norges viktigste kåring.